Var det därför vi giftet oss? Nej. Bjarte. Du kommer fan med mig en ny historie hver dag. Jag ska fortälla dig allt. Mormor, det är advokaten som jag fortalte dem. Frevensen. Tusen av norske barn fikk livene sine ødelagt, bare fordi de hadde tysk far. Og ikke en skje snakker om det. Hvorfor interesserer du deg for dette? Det er så lenge siden. Han bestiller den norske regjeringen for retten. Jeg vet ikke om sie immer noch schlimmer heißt. Og wenn sie schon tot ist? In dem Fall wäre das Problem gelöst. Ja, Mira. Det er meg. Har det skjedd noe? Jeg må bli en dag lenger. Hvorfor det? Er det noe galt? Det er jo derfor du aldri snakket om tiden på barnehjemmet, fordi du aldri var der. Frau Mørdal? Was führt sie nach Deutschland? Guten Abend. Hvorfor teller du meg hva det er? Har du truffet en gang? During the occupation of Norway by Nazi Germany, many German soldiers and Norwegian women had relationships. Can you tell us a little bit more about your escape? I can't remember. How could you possibly have forgotten this? Mamma, vi kommer en advokat hit, og du lyger for ham. I have a copy, and you say you can't remember. I don't understand why this question is so important. Mach dich mal. Ich will dir nicht zulassen, dass du mein Leben zerstörst. Frau, wie ist sie hier, der Arno? Kann ich dir erzählen, Penny? Die Ehefrau ist leid! Wo holt er denn? Jeg skjønner ikke hvordan du har holdt ut, Katrine. Ved hjelp av din kjærlighet.